Nå sitter vi da her og håper at Iceland Air tar av på vår side. Men vi har i hvert fall filmet den nå da. Det er en Boeing 757, så ganske utdatert fly. Så ja, de skal bytte de her med 737 Max. Uff. Og alle de står nå parkert i Seattle fordi de ikke får lov til å fly. Så det er ganske ripp det da. Men så stille da, så jeg vet ikke hva som skjer. Vi bare venter litt til da, så kan vi se. You will soon get an update on the 757 from Iceland Air. Ok, folkens. Det er ett fly som må være en Embraer. Og det er this thing here. CRJ. Æsj, altså, jeg liker ikke den flytemmen der. Unnskyld, CRJ, men dette her ser ikke bra ut. Det er liksom landingshjulet er faen meg lavere enn hjulene bak, så hele dritten peker nedover. What is the sorcery of this? I don't understand. Why do we do this? Look at this. It doesn't even have a rear door. It only has two tiny doors over the wings. Nei. Du vet at de flyene her egentlig ikke er SAS inn engang. SAS leaser disse flyene her. Så det er ikke SAS under flyet engang. Åh, Iceland flytter på seg. Where are you going? Turn til høyre, sving til høyre, sving til høyre, sving til høyre, Iceland. I beg you. Nei! Bajet, han svinger til venstre, faen. Det er ikke gøy. Helvete, altså. Iceland kjører på andre siden. That's not approved. Iceland, why do this to me? Why, Mr. Iceland? Faen, så kommer Sjardin. Helvete. Ikke lyd. Ja, da får vi filme Iceland take off from this side, and then we can move location. Bye bye, Mr. Iceland Air. Nå kom bussen til Austin da, Paet. Det tok jævlig lang tid. Nå er det en buss der. Ja, bussen har vært der lenge. Ah, den har ikke jeg sett da. Ja, ja, der går folka ut, deboarding. Men det er fremdeles tatt jævlig lang tid da. For det lille flyet der. Der har vi et sånn refueling truck. Where are you going, the world's biggest narrowbody jet? Jesus Christ. Hvor er det han har tenkt seg, Paet? Nå kjører han forbi den gamle delen av Gardermoen nå. Der ser du det gamle tårnet, rett bak deg ser du det gamle tårnet. Right there is the old control tower. Står det jævla... The Havilland... Nei, det var faen nært over noe egentlig. Propellfly som viderebruker. Not good. Jeg trodde det var flyby, men det... Hvor står tårnet da? Hæ? Hvor står tårnet da? Hva mener du? Hvor står det gamle tårnet? Der borte, liksom der jeg filmet i sted. Ja, det er litt vanskelig å se. Ja, det er forstått Iceland. Vi får se når den tar av igjen. Er dette Dreamlineren? Yes, it is. Det er SAS. Nei, SAS var Norwegian Dreamliner. Parkert der, fordi det er ikke nok gates her. Hva er dette for noe? Å, det er Air Baltic. Oi, smooth landing da, Air Baltic. Very good. Faen for en lyd. Heia. Veldig gud. Skal vi se på CRJ-en da? Der har vi den. Bak Paet. Hæ? Jeg er Paet. Jeg vet. Der fikk hele trinnet ditt i sånn null piksler bare. Takk. God med vind. Godt med vind. Ord. Han bare står her denne. Har ikke tenkt å bevege på seg, nei. Bare pass på så Iceland ikke bare... Puffer ut i verden. Der går den. Always leaving us. For somewhere else. Will do them probably. I don't know actually. Trondheim, Bergen. Ja, eller Norway. Bye bye. And it was gone. Didn't use any of the runway. It has come. Right there you see Iceland is on the takeoff road. Goodbye 757. There it is. It's in the air. There we go. Bye bye. Gear is up. Going behind the control tower. Going home to Iceland. The volcanic island in the Atlantic Sea.
Var det toppen? Hadde vi lukket? Nice landing light. Landing light is off. That was on again. Bye bye. Ok, liten heads up til Gardermoen. Liksom gjæret deres gjør det sånn at det lettere å komme seg inn på Gardermoen på flyplassen liksom enn på flyplassen på Geta, militærflyplassen. Det vanskeligere å komme seg inn i enn Gardermoen. What the actual fuck are you doing? You should get better security. What is this? Ok, what the fuck is this? Gardermoen, sånn seriøst, hva faen det dere driver med? Helvete! Get some piggtråd! Ok, folkens, vi har omplassert oss. Nå kan dere se Qatar Cargo bak der. Så har vi et Norwegian-fly. Kjør denne her. Og nå beveger den der greia. Nei, den så fyller. Glem det. We have a SAS coming in for landing. At the Odde runway, where we just were. Very cool, yes. Good luck on your approach. Orker ikke filme det der nå. Oh, Norwegian takeoff, eller hva det? Jeg håper vi får noe bra her, Frans. Ja, gass da. Litt gass er nødvendig for å komme seg opp. Det saftig lyd, ass. Virrer helt borti, tror jeg. Blåser fint også. Deilig, da. Fint en vin. We won, and we got Eiro Tatei. Very soon. Not yet, da. Ja, nå er det snart tom for rullebanen, så jeg burde kanskje gå opp. Ja, opp. Der, ja. Nesten helt på slutten. Nei, stiget. Ok, nå kan vi se på alle flyene som står her. Her har vi da Qatar Cargo. Bak akkurat der så tror jeg det står en max 8. Så hvis vi flyr litt bortover her, så har vi 90 millioner videre drittfly. Så har vi CRJ fra SAS. Så har vi to SAS 737s, it looks like. Another bunch of 737s. Another bunch of 737s, this from Norwegian. Another Norwegian 737. The ugly dash plane, and then we have Dreamliner. Very cool. Så her borte så har vi militærbasen, tror jeg. Hvis jeg ikke tar feil. 1, 2, 3. And here we have Corolla. Corolla. Yes! Her har vi counterpoint. Å, fy faen. Har vi en bøtter SAS? Har vi en SAS-bøtter? Skal vi se, folkens. Full flaps, gear out. Coming in for landing. Fy faen, se her da. Is it butter? That's the question. Det var litt grann butter, litt pumpete. Ja, det er godkjent, Sasseren. Det er godkjent. Sasseren, faen er det, sier for Norwegian. Helvete, jeg er dumt. Thai is moving. Sving hit, Thai. Sving til venstre. Hvis Thai kommer hit, så er det i hvert fall en 777, da. Du ser jo at Thai kommer. Det avhenger om. Jeg vet ikke hvor den skal, jeg. Gå på flight, tror jeg, så kan du se hvor den skal. Ja, da. I guess I can't see. Det ser ikke ut som å svinge dit, i hvert fall. Det er ganske ripp. Yes, folkens, we are in luck. We're gonna get a 777-300ER coming towards us. It's now hiding behind a bush. But soon it will come into view. And we can film the asset of it. Nå kommer han. Her, ja. Thai. Going to Thailand. Bangkok. Å, fy faen, folk har lukket this BS jet. Ok, nå driver Paita og forklarer stativgreier. Se på den, da. Den er thick, ass. Den er jævlig thick. Thai is coming towards us. Den har liksom, hvis du ser på hjulet, ikke sant, så har den sånn 6 hjul på hver av de greiene der under. Så det er 12 hjul bak der, så er det ett jævla landing gear på. Jævla sykt, ass. Det er faen meg sykt, ass. Faen meg sykt. Liker at vi blir hypet så jævlig at det jævla fly skal ta. Så zoomer ut her nå, ikke sant? Tar vi en rolig zoom ut. Thai kjører jævlig sakte da, så det går fint. Vi har god tips. Zoomer rett ut, ikke sant? Så synger vi litt her, så har vi Paiet som er jævlig klar med den episke zoomen. Du ser liksom zoomen hans. Skal maks zoome Thaien.
når den kommer opp hit. Taieren skal da taxi hele veien bort hit, probably, etter at, ikke så langt da, men der. Ja. And now it's heading up there. As you can see, right there. Så veldig lite med flyet, så det står ikke noe om... Om... Er det 12 i dag? Ja, ikke peilingen, Spite. Jeg bare filmer foran meg. Hello. Spite, nå kan du ta jævlig smarte bilder, da. Nei. I just filmed the cockpit. Maybe someone is waving. Åh. Åh, det er så jævlig thick fly, ass. Det er fire her. Ja. Her kan du ta jævlig nice bilder, da. Er det noe som står bak i her, da? Ja, det er regnummer, da. H-S-T-K-W. Deilig, da. Ah, ja. Nam. Ser ut som om du kjører på gress, ja. Ja. Det er litt snart. Der ser du jetstreamen når du flyr rett ut av motoren. Fy faen. It's so enormous big. There are about 400 people in this plane. Yes. Think about that. 400 tiny Thai people. Yes! And a bunch of Norwegian people going to Bangkok. Old guys going to Thailand to get the Thai wife. Yes. Oh, love you long time. Ja, men Thai er nice da. De har egentlig ganske nice livery, Thai. Hva som kommer nå da? Se, to baller og en pikk. Ok, what the fuck? Det er faen meg sant, right? Ja.